Her en oppgave til dere. Følg tidenes rettssak, bortsett fra den andre. I Høyesterett, Jehovas vitner mot staten. Det store spørsmålet brøt staten Jehovas vitners religionsfrihet da de trakk statsstøtten? Og ikke minst, var Jehovas vitner våkne da staten gjorde det? Ja. Fortell om rettssaken, Johan. Ja, det en rettssak i Norge, og det får enorm internasjonal oppmerksomhet. Faktisk? Ja, det gjør det. Det masse folk da, frafallende fra Jehovas vitne som kommer og lurer på, kan dette her kanskje gi presedens? Så den får enorm, rett og slett oppmerksomhet, og ja. Det selvfølgelig ikke Borg Høiby-rettssaker vi snakker om, men den handler om andre barn som også har hatt en relativt elendig barndom. Det Høyesterett egentlig behandler spørsmålet i disse dager, det følgende spørsmål: trumfer religiøse levemåte statens regler? Og problemet her i Norge nå at i Norge de like store autoriteter. Ja, 6-7. Ja, det. Okay. For noen så kommer det naturlig, Bård. Ja. Du må... Skal jeg forklare saken? Grunnen til rettssakene at staten i Norge har fjernet støtten til Jehovas vitne, fordi de mener de bryter norsk lov, ved at Jehovas vitne ekskluderer de frafallende. De har jo en lov, de som sier at hvis du ikke lenger tror på Jehova, så får du ikke lov til å ha kontakt med familien din igjen. Det religionens Gjert Ingebrigtsen. Ja, det kan du på mange måter si. De mener også at det å ekskludere barn gjort av kjærlighet. Dette det de sier. Fordi hvis du da, for eksempel, barna gråter da, alene etter å ha blitt ekskludert, ute i skogen, uten klær. Det en ulv i nærheten. Så kommer de til å skjønne, jeg tok feil. Og så kommer de tilbake til Jehovas vitne etterpå. Og dermed så har de da I kjærlighet fått de tilbake igjen og reddet de da fra den sanne turen til helvete. Du gjør noe så ingen vil snakke med deg, ingen vil møte deg. Ja, altså, og da sliter de psykisk. For all del, man vil jo ha kontakt med familien sin selv om de sier litt rare ting. Altså, mammaen min, hun har favorittartisten hennes Chris Holsten. Jeg prater med henne for da. Johan, hva med sønnen din hadde begynt å holde med Tottenham da? Det hadde ikke gått til Høyesterett. Nei, altså, sinnssykt moraliserende, vil forby alt som gøy, driver masse og snakker om at verden kommer til å gå under, banker på dørene til folk. Altså, det mulig jeg litt yrkesskadet etter å ha vokst opp i MDG, men jeg synes det høres litt hjemmekoselig ut. Jeg bare minner på at Jehovas vitner, de mener at det 144 000 mennesker som vil stå igjen og havne i himmelen. Og jeg mener det ganske nøyaktig så mange velgere som MDG fikk ved stortingsvalget. Det så trist med Jehovas vitner, for de sier at 144 000 skal opp til himmelen og styre over jorda, og de sier at nesten alle allerede plukket ut. Det bare noen få plasser igjen. Ja. Da får de holde på å gå på dør og gjøre ordentlig og være så heterofil som det går an å være. Ja, herregud, ja. Gjør noen ting. Jeg melder meg frivillig. Det stress. Akkurat det der har jeg aldri skjønt. For hvis du helt overbevist om at det 144 000 plasser i himmelen, da går jo jeg faen ikke å fortelle folk til glade budskap. Nei, det sant. Da holder jeg meg jo hjemme og håper ingen flere hører om det her. Jeg skal ha den plassen. Ja, det Men jeg synes ikke at trossamfunn som ikke feirer 17. mai skal få statsstøtte. Nei. Hvis du vil spise av kaka til Norge, så må du komme i bursdagen. Men Jehovas vitner har veldig strenge regler, spesielt når det kommer til sex. Når du veldig ung, så kan du bli kalt inn til de eldre, og da må du sitte og gi detaljerte beskrivelser av seksuelle handlinger, og det skal jo bare skje i Oslo tingrett foran et internasjonalt pressekorps. Ja, hvorfor jeg synes så synd på de jentene i rettssalen. De har ikke anmeldt engang, så kommer de inn, og så må de brette til hele sexlivet sitt. Kunne du ikke gjort det på en annen måte, og likevel rettssikkerhet? Ja. Hvis jeg har utslett i skritt og sender det til fastlegen, så sier han, ja, vi skal se på det i Oslo Spektrum. For noen det jo litt forlokkende akkurat det her aspektet med at du ikke får ha kontakt med familien din. Altså hvis jeg har vært kong Harald, så har jeg meldt inn hele familien inn i Jehovas. Så hopper jeg rolig ut og tar en 360 fuck you til de, så ser jeg de aldri igjen. Høyesterett skal nå avgjøre om Jehovas vitner skal få tilbake statsstøtten. Jehovas vitner mener at dersom de ikke får stå registrert som et trossamfunn, så vil det være i strid med folkeretten og internasjonale forpliktelser. Men hvis de får fortsette som før, så det også i strid med folkeretten og internasjonale forpliktelser. Dette vrient.
Jehovas vitner feirer ikke jul, påske, 17. mai eller bursdager, men nyttårsaften går i fullstendig bananas. De norske langrennsløperne